Ja, men den trenger en mosjon, selv om den er liten. Kasper, kom! Kasper, kom! Ja, kom da! Ja, kom da! Sitt! Sitt! Å, flink ut! Å, så flink ut! Er det mange som har hettet for andre skolen? Du tar leden? Kom da! Kom! Ja, kom da! Ja, kom da! Å, flink! Å, flink! Sitt! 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 Løp og hente han! Ja, kom da! Ja, kom da! Ja, kom da! Så flink! Gå og hent leken din! Det er bare ut av det. Hva kan jeg si da? Hva er det?